I en tråd på verdibatt.no sier Lars Gule blant annet følgende: «Som alle andre friheter kan også ytringsfriheten misbrukes. Det har vi sett nettopp i det faktum at mange mener det samme som Behring Breivik, hvilket stimulerte hans handlinger.» Her synes jeg Gules analyse er for ensidig, og har stilt ham følgende spørsmål: «Kan det ikke tenkes at Breivik etter hvert lot seg stimulere, dels av retorikken på ulike anti-jihad-fora, og dels av motretorikken som den norske politiske og mediemessige establishment må sies å ha vært ansvarlig for? At den pågående polariseringen har gjort ham mer og mer overbevist om at han har rett. At jo mer Arabia-teorien er blitt motsagt, og jo sterkere tilhengerne av en slik teori er blitt spedalskgjort, desto sikrere er han blitt i sitt syn på at det norske establishment og de politisk korrekte i Norge ønsker en total omforming av samfunnet. Og at han til slutt er blitt overbevist om at han har fått en historisk oppgave som går ut på å yte et sterkt og grusomt bidrag for å unngå en slik samfunnsomforming. Er det ikke trolig at et monster som Breivik er skapt som resultat av disse kreftene og motkreftene? Og hvis det er rimelig å svare ja på sistnevnte spørsmål, burde ikke de som har ført en retorikk mot Breivik og liksinnede har tatt i betraktning mulige konsekvenser av den polariseringsprosess som de har medvirket i? I et tilsvar synes Gule å være enig med meg med hva som bør være rimelige svar på alle mine spørsmål, bortsett fra det siste. Min oppfatning er at alle, absolutt alle, burde basere sin kritikk av annerledes tenkende på en analyse av hvilken effekt det som sies, skrives og handles vil ha på polariseringsprosessens innhold og forløp. Et slikt syn betyr på ingen måte at den ikke skal og bør komme med berettiget kritikk av meninger, holdninger og handlinger, men det bør ha konsekvenser for måten den fremsetter en slik kritikk på. Og her er vi ved kjernepunktet i min kritikk av det sakte og skrevne av ganske mange på venstresiden, som har vært svært rause til å bruke ordene rasisme og islamofobi og meningsmotstandere, ikke bare overfor de ytterliggående høyreorienterte gruppene, men overfor innvandringskritiske mennesker generelt. Det er en slik type motretorikk som fyrer opp under polariseringsprosessen, og som øker det generelle konfliktnivået i samfunnet. Jeg har klart gjort uttrykk for at jeg finner Anfinsens raseteori moralsk forkastelig og empirisk gale, men det betyr ikke at jeg ikke synes han skal få mulighet for å argumentere for dem. Jeg har også klart gitt uttrykk for at den ytterste venstresiden er målbærer av en ideologi som i sin oppbygging og innhold er totalitær og grunnleggende antidemokratisk. Jeg vil likevel ikke forby at de skal kunne argumentere for sine meninger. Og jeg har i mange sammenhenger gitt uttrykk for at den ekstreme høyresiden, med sin dyrking av et antidemokratisk førekonsept, er totalitær i sitt grunnleggende tankesett. Også de, mener jeg, bør komme til ordet. Og det gjelder også de fundamentalistiske religiøse grupperingene, som om mulig er enda mer totalitære enn de ytterste venstre- og høyrekreftene. Jeg er rimelig sikker på at utstrakt bruk av stigmatiserende ord og uttrykk er kontraproduktivt på bekjempelse av den ene eller annen type ekstremisme. Og det er mitt eget svar på mitt siste spørsmål til Gule.